ser vi på den helt nye ZX-1, denne gangen I 40 tommer. Den da også 9,9 millimeter tykk, som du også kanskje kan se på siden her også. Grunnen til at denne blir så utrolig tynn jo all hovedsak ny bakgrunnsbelysning, eller det bakgrunnsbelysning. Ikke ukjent den teknologien som finnes I veldig mange bærbare PC-er som gjør skjermene utrolig tynne. Vi kommer I fra 40 tommer opp til 55 tommer I denne. 40 tommeren lanserer vi I januar, og den også trådløs selvfølgelig. God konefaktor. Med en tynn høyttalerlist. Klart å henges på veggen for underkant av 45 000, tror vi. Så vi tror at det her kommer til å bli en utrolig stor suksess. Markedet skriker etter enda tynnere skjermer. Og dette selvfølgelig bare begynnelsen før vi begynner å se OLED I store formater.